Hei, i dag skal vi ta for oss om proporsjonale størrelser og om omvendt proporsjonale størrelser. Vi begynner med proporsjonale størrelser. Hva vil det si at noe er proporsjonalt? At noe er proporsjonalt vil si at det er et fast forhold mellom de to størrelsene. I Wikipedia kan vi lese at proporsjonalitet i matematikk er når to størrelser varierer sånn at forholdet mellom størrelsene er konstant. Det vil si at to størrelser er proporsjonale hvis det er et konstant forhold mellom dem. Hvordan finner vi forholdet mellom to tall? Jo, vi deler det ene tallet på det andre. Når vi sier at forholdet mellom to størrelser skal være konstant, altså et fast forhold, vil jeg si at uansett hva tall vi deler på hverandre, så skal svaret bli det samme. For eksempel, forholdet mellom sukker og mel i en oppskrift som sier at vi skal bruke 3 dl sukker og 8 dl mel, er 3 delt på 8. Det er forhold mellom sukker og mel. Eksempel 1. Knut skal kjøpe bananer. Hvis han kjøper 1 kilo, betaler han 15 kroner. Hvis han kjøper 2 kilo, så betaler han 30 kroner. 3 kilo koster 45 kroner, 4 kilo koster 60 kroner, og så videre. Vi ser at hvis Knut kjøper dobbelt så mange bananer, så vil prisen han betaler bli dobbelt så stor. 1 kilo, 15 kroner. 2 kilo, 30 kroner. 2 kilo, 30 kroner. 4 kilo, 60 kroner. Det vil si at forholdet mellom mengden bananer i kilo og prisen på bananene i kroner er konstant. Altså det er et fast tall. De øker like masse, begge deler. Derfor er mengden bananer og prisen på bananene proporsjonale størrelser. Hvordan sjekker vi at to størrelser er proporsjonale? Jo, her har vi en tabell mellom vekt av eple og prisen på eplene i en butikk. Vi skal finne ut om mengden og prisen er proporsjonale størrelser. Det vi må gjøre, det er at vi må dele prisen på mengdene. Så 15 delt på 1 gir oss 15 kroner per kilo. 30 delt på 2 gir oss også 15 kroner per kilo. 45 delt på 3 gir oss også 15 kroner per kilo. 60 delt på 4 gir oss også 15 kroner per kilo. Og 90 delt på 6 gir oss også 15 kroner per kilo. Så vi ser nå at vi har delt prisen på mengden i hvert av tilfellene i de tilhørende verdiene, og vi har fått det samme tallet. Altså det er et fast forhold mellom pris og mengde, og dermed er vekt av eple og pris av eple proporsjonale størrelser. Det tallet som vi fant her nå, 15, det kaller vi for proporsjonalitetskonstant. Det er altså en konstant, et tall, som viser at to størrelser er proporsjonale. Vi skal ta et siste eksempel. Vi fyller vann i en tank med en slange. Vannet renner ut med konstant trykk og konstant fart. Vi kaller vannmengden i liter i tanken for V, og tiden det tar å fylle tanken for T. Etter 15 minutter er det 480 liter i tanken. Vi skal finne ut om vannmengden V og T og T er proporsjonale størrelser, og så skal vi eventuelt finne proporsjonalitetskonstanten. Vi skal forklare hva proporsjonalitetskonstanten forteller, og vi skal finne ut hvor masse vann det er i tanken etter 30 minutter. Altså det første vi skal gjøre er å finne forholdet mellom vannmengden V og T og T. Altså forholdet mellom V og T. Vi har fått oppgitt at vannmengden er 480 liter etter 15 minutter. 480 delt på 15 er 32 liter per minutt. 32 liter per minutt. Og dette er også proporsjonalitetskonstanten. B. Hva forteller proporsjonalitetskonstanten?
Jo, da ser vi på enheten, benevningen til svaret vi fant til proporsjonalitetskonstanten. Liter per minutt. Jo, der renner 32 liter vatten per minutt i tanken. Se hvor masse vatten er det i tanken etter 30 minutter. Vi vet at det renner 32 liter vatten per minutt. 32 liter vatten per minutt ganger med 30 minutter. 32 ganger 30, 960 liter. Da var proporsjonale størrelser. Så har vi kommet til omvendt proporsjonale størrelser. Og hva er nå da? Det er ikke så veldig forskjellig fra proporsjonale størrelser. Forskjellen er at hvis den ene størrelsen minker, så vil den andre størrelsen øke. Det er omvendt proporsjonale størrelser. Det er fremdeles et fast forhold mellom de to størrelsene, men ikke helt på samme måte som med proporsjonale størrelser. Wikipedia sier at to størrelser er omvendt proporsjonale hvis den ene variabelen, altså størrelsen, er proporsjonal med den inverse, omvendte, av den andre størrelsen. Eller sagt på en annen måte, produktet av størrelsene er konstant. Det vil si at ved omvendt proporsjonale størrelser er det altså produktet mellom de to størrelsene som er konstant, altså et fast tall. Og et produkt finner vi ved å gange sammen verdiene til de to størrelsene. For eksempel, en skoleklasse skal på tur og leie en buss. Busselskapet vil ha 10 000 kroner for å kjøre dem på turen. Hvor masse hver enkelt elev må betale for turen er jo da avhengig av hvor mange elever som faktisk blir med. Det vil si, hvis det er flere elever som er med, så blir det billigere per elev. Hvis det er færre som er med, så blir det dyrere per elev. Det vil si at prisen per elev og antallet elever er omvendt proporsjonale størrelser. Bussen koster 10 000 kroner å leie, og hva blir prisen per elev hvis det er 10, 20 og 25 elever som er med? Da finner vi å dele 10 000 kroner på 10 elever, så det blir da 1000 kroner per elev. 10.000 kroner delt på 20 elever gir oss 500 kroner per elev. Så da ser vi at dobbelt så mange elever gir halvparten så høy pris. 10.000 delt på 25 gir oss 400 kroner per elev. Proporsjonalitetskonstanten til omvendt proporsjonale størrelser er som oftest det faste tallet som vi får oppgitt i oppgaven. Det vil si at proporsjonalitetskonstanten i vårt tilfelle, den er de 10 000 kronene. Den endrer seg ikke uansett. Proporsjonalitetskonstanten kan vi finne tilbake til hvis vi ganger prisen per elev med antall elever. 1000 ganger 10 gir oss 10.000. 500 ganger 20 gir oss 10.000. 400 ganger 25 gir oss 10.000. Nytt eksempel. Vi skal finne proporsjonalitetskonstanten til de tallene som står i denne tabellen, så skal vi avgjøre om størrelsene er omvendt proporsjonale. Det vi skal gjøre er altså å gange sammen verdiene for x og verdiene for y, og finne proporsjonalitetskonstanten. 500 ganger 1, den er 500. 250 ganger 2, den er 500. 125 ganger 4, det blir 500. 100 ganger 5 blir 500. Og 50 ganger 10 blir 500. Så vi ser at faste forholdet mellom
de forskjellige verdiene av y og de tilhørende verdiene av x blir 500 hele veien, som vil si at størrelsene er omvendt proporsjonale. Ja, størrelsene er omvendt proporsjonale.